coming. Han mener det er litt mye åpning på glasseren. Han får litt mye, litt mye. Men det er greit denne vinden at de får litt trått. Ja, det er egentlig det. Ikke gå så langt ut da. Kom inn på her, Anne. Ikke gå ut på der. God plass.